varierer litt her. De roligere, litt mer seriøse krever selvfølgelig ikke så mye deltakelse av dere, men det er fett å gjøre begge deler. Maren, riktig navn? Ja. Spurte om jeg skulle spille den låta her, så den er dedikert til henne før vi går videre. Dedikert til Karl Mån, selvfølgelig. As always. Låta heter Håpløs. Og den er også valgt med undergrunnslegende. Du kan bare sitte og høre på det. Vi var ute et øyeblikk der, men nå er jeg voksen og alt forbi. Og når jeg tenker på det utgangspunktet av å si det eneste stedet jeg er nå, finnes alt fordi jeg hadde forbilder i motsetning til mamma og jeg da han ringte på skrev og lurte på om jeg skulle være ute på en brev. Dette var ikke bra selskap. Jeg fant noen sokker som var regnet, fant noen piss og bleide. Faren var ikke god, slak og sol, og jeg gammel på piller, slak og god. En storebror som begynte å skyte tidlig, klokken var fra sosial, der jeg var ikke mye stilig. Han var ikke gammel fyr, han begynte å skyte whisky, interessert i skolen og understimulert. Og fra skolen ble ikke mye innsatt investert. Eneste forsøk på å få involvert, han var slett stil. Og halvparten av norsk for å trekke bil. Vel og bra til, han fikser det fett, men hva skjer? Drikking er god, skolefag det. Vi gikk i karakter, hva for å prøve å skape bilder for en sekseren hans. Og det han faktisk gjorde var skolens beste mann. Sett for deg følelsen, du fikser det du gjør, men det tels ikke opp på vittne når det står og holder. Det er noen som alltid flokker opp, og vi må ha å prøve å spille med de korta vi har fått. Men hvor lett er det hvis du alltid har fått høre at du er håpløs? De kaller den for håpløs. De kaller den for håpløs. Og hvis de kaller deg håpløs konstant, hvor lang tid tar det før det er stolt? Det er det beste, det er ikke alltid pepper. Han tenker sånn på slutt, men ting ligger minimalt til dette. Kan man få tilbo i telt er jo ikke å nyktre, men det er mer å flytte. Nå stopp blir aldri permanent. Han er håpløs, sier det er noe alle ser. Alltid involvert i bråk og kriminalitet. Og full fart mot øynene som en parentes. Sitter for lenge med en hender enn noe garantert. Når du chiller med, ser du humøret hans. Verdens stilleste fyr som gjør det han kan. Han er ikke håpløs, han er rotløs, håpløs, preg av mobber og hva dok gjør. Han er hos gjerne som lok. Hjelp på hjelp, av hver kveld er chill, av hver kveld profet. Alt er plaks og bare på krigen. Takk for mye skjær, og ikke få betalt for i tiden. Tid er kostbar, da er det jobber enn det. Jobber betyr og bøffer bilen på oppdrag. Livet med rus er topp, men livet uten vondt. Han er 18 og har et fatdrag. Det er noen som alltid flokker opp, og vi må ha å prøve å spille med de korta vi har fått. Men hvor lett er det hvis du alltid har fått høre at du er håpløs? De kaller det for håpløs. De kaller det for håpløs. Og hvis de kaller deg håpløs på sant, hvor lang tid tar det før det er sant? Tusen takk. Og bare ja. Maren sier høyre eller venstre. Høyre. Og så sier du tall mellom 1 og 20. 15. 15. Ok, da teller jeg meg 5 mennesker bortover mot høyre. 1, 2,